bestemors spesialitet. Vesiren Shamseddin og hans datter og dattersønn med følge ble i 3 dager i Damaskus. Siden reiste de videre fra by til by og forsket hvert sted etter den forsvunne Badreddin Hassan. Til slutt kom de til Basra, der de tok inn på et herberge. Her gikk Shamseddin til sultanen og fortalte at han var bror av Nureddin, som hadde vært sultanens vesir for en del år siden. «Ja», svarte sultanen, «han var meg en god vesir til sin død. Han etterlot seg en sønn, Badreddin Hassan, som en tid var min yndling. Men en dag forsvant han plutselig, og jeg har aldri fått vite hvor det ble av ham. Men hans mor, som er datter av min gamle vesir, er fremdeles i livet.» Shamseddin ble lykkelig over å høre dette. Han tok avskjed med sultanen og skyndte seg til Nureddins hus, men utenfor stanset han og tenkte på det diktet som sier «Det står et hus i natten, hver vegg er meg så kjær, for en jeg alltid elsket bodde en gang der.» Så gikk han inn gjennom porten, som var innlagt med marmor, og kom inn på gårdsplassen. Derfra fortsatte han inn i huset, hvor han så sin bror Nureddins navn med gullskrift på veggene. Til slutt kom han inn til brorens hustru. Hun hadde helt siden sønnen forsvant, levd tilbaketrukket i dette rommet med sin sorg. Hun hadde til og med latt bygge en grav i rommet til minne om gutten, så sikker var hun på at han var død. Da så Shamseddin, hennes manns bror, kom inn og sa hvem han var, og fortalte at Hassan en natt for mange år siden hadde vist seg i Kairo og tatt hans datter Sitt el-Hassan til hustru, ble hun så lykkelig at hun knelte ned for ham og kysset føttene hans. For dette var den første gode nyhet hun hadde fått siden Hassan ble borte. Og da Shamseddin fortalte henne at hun hadde en sønnesønn, ble hun ganske ut av seg av glede. De sendte straks bud etter Agib, som kom og kastet seg om halsen på bestemoren, som gråt av glede. Men Shamseddin sa, «Gråte kan du gjøre en annen gang. Nå skal du gjøre deg reiseklar og følge med oss tilbake til Kairo. Kanskje Gud vil la oss finne din sønn, min datters ektemann.»